Her er vi på vei ned til Caracas i Venezuela, i kabelvogn. I kveld skal dere få høre en historie som inneholder alt. Dop, statskupp, skyting, tortur, mord, børskrakk, playboy-liv, narkokarteller, Hollywood-stjerner, kongens fortjenestemedalje, Bee Gees, brudd på menneskerettigheter. Miami. Ok, nå vi her i Keyside i Miami. Her bor Olav og Thor Halvorsen senior, tvillingbrødrene. Thor Halvorsen flyttet hit til Miami etter at han ble beskyldt for å ha sprengt fire bomber i Caracas. Han kunne ikke være i Venezuela lenger, men han gidder ikke å flytte til et kaldt sted. Han bor fortsatt i Miami. Skikkelig da. Ok, kom igjen da, bli med ut, så går vi og hilser på dem. La kameraet gå. La oss ta en titt på de denne historien handler om. Hello! Dette er tvillingene Olav og Thor Halvorsen. Olav Halvorsen, ja. Alex Rosén. Hei, Thor Halvorsen. Thor Halvorsen. Olav er steinrik forretningsmann her i Miami. Broren Thor er her i et slags eksil. Thors sønn, Thor junior, er her på gjennomreise i en hektisk hverdag som menneskerettighetsaktivist og filmprodusent. Gratulerer med dagen! Tvillingene har bursdag. De er jo norske. Så da er det kake og solo. Er det en ting de gjør noe her, så er det flyborn solo. Ass. Det er ikke snakk om noe annet. I dag er det fest. Men Thor har hatt dårligere dager. I 1993 ble Thor Halvorsen fengslet og mishandlet i Caracas, Venezuela. Anklaget for å stå bak 6 terrorbomber. Han hadde ikke gjort det. Men hva hadde han gjort da, for å få sånne anklager på seg? La oss begynne med begynnelsen. Jeg skal gå og vise et lite bilde av far her. Det er min pappa. Det er Thor og jeg. Det er Øystein Halvorsen. Det er Øystein Halvorsen. Som sønner av den norske krigshelten Øystein Halvorsen, som ble rik forretningsmann og konsul i Venezuela, får Thor og Olav en trygg oppvekst. De beste skolene der nede, og senere i USA. De lever et jetset-liv kombinert med vellykket business i Caracas, men er også involvert i veldedighetsarbeid. Thor blir kompis med Carlos Andrés Pérez, som blir valgt til president i 1974, og kommer til Thor med et jobbforslag. Jeg ble nevnt i 74, 32 år. Jeg nevnt president av telefonselskapet i Venezuela. Og jeg ble der i 4 år, 5 år. Thor var jo 30 og noe år gammel. Men han hadde en MBA fra Wharton, og vi var forretningsmennesker, så han sa ja til presidenten. Og jeg hadde, the company was, we had 22,000 employees, second largest company in Venezuela at the time. And I think I did well. I think it turned out, you know, I was condecorated for a fine job. And det var under Pérez første regjering. Akkurat. Mellom 1979 og 1989 er henholdsvis Jaime Lucinchi og Luis Herrera president i Venezuela. Carlos Andrés Pérez får makten tilbake i 1989 og vil igjen ha sin gamle venn Thor Halvorsen inn i styre og stell. Jeg, Pérez, ba meg til å bli med han til Washington. Han skulle møte med Bush, and he asked President Pérez what Pérez was going to do about the drug situation between Colombia, Venezuela, and the United States. And Pérez, without consulting with me, turned, you know, and said, this is the man who's going to be the anti-drug czar for Venezuela. This is the man you have to talk to. You know, like this. Uten å spørre Thor. Uten å få... Han har ikke snakket til Thor i det hele tatt, så han bare ser, ja, og vi har bedt Thor Halvorsen for å være vår drug czar. And I gulped. You know, I just sat there, you know. Du var ikke forberedt. Nei, det er ikke det hele tatt. But I just sat there, and I, oh, mamma mia, what a, you know, what a mess I've got myself into, you know. And here I was, you know, accompanying, but I, obviously he was setting me up to, you know, to do it at the proper moment where I couldn't say no.
It was very difficult to say no to a president. Very difficult. Very difficult. Og når Thor går ut av møtet, så sier han, presidente, you know, que ha hecho, you know, in Spanish, which means, what have you done? You know, that's a very dangerous position for me. You know, it's South America, it's in Venezuela. Don't worry, you'll be totally protected. Ville du ha sagt ja til det hvis du hadde fått dette spørsmålet før, eller altså, hvis du hadde visst om dette spørsmålet uten at det var så offentlig? Nei, jeg tror ikke det. Jeg tror ikke det. But, you know, I'm an individual. When I take something on, I try to do the best I can. But I didn't realize. I did not realize. Oh, I knew it was dangerous, but I didn't realize how dangerous it was. Because he did a job which no one expected he would do, which was incredible. And he traveled to all the countries of the world and found out information that was disastrous. Som drøggsar skulle Thor etterforske internasjonal narkotrafikk og hvitvasking av penger. Et ordentlig ormebol med livsfarlige aktører. Samtidig bidro han også til en annen verdenskjent pågripelse. Den ettersøkte og internasjonalt kjente terroristen Carlos, som også går under navnet Sjakalen, er arrestert i Sudan og utlevert til Frankrike. Han er mistenkt. I 1994 ble Thor kontaktet av forfatteren og journalisten David Yalop, som ba om å få hjelp til å få kontakt med Sjakalen, verdens mest ettersøkte terrorist. Thor hadde usett vanlig gode kontakter i CIA, og hadde en teori om at de visste hvor han var, men ikke kunne pågripe ham. Så Thor spurte sin CIA-kontakt direkte. Så da spurte jeg han, hvor er Carlos Ilin Ramirez? The Jackal. Han så på meg, smilte og sa, ok, jeg skal gi deg adressen til Carlos Ilin. Carlos Ilin i den tiden bodde i Damaskus. Så jeg ringte David og sa, David, you're still looking for the Jackal? You know, I have his address for him, if you want his address. Så han reiste neste dagen fra London til Damaskus og hadde sin intervju med The Jackal. Kort tid etter at historien kommer ut, blir sjakalen raidet, bedøvet og fraktet til Paris, der han fremdeles sitter inne. Incredible, no? Ja. Men den største fisken som gikk i garnet til Halvorsen var sjefen selv. Thor oppdaget en ulovlig konto med 250 millioner bolivarer som sto på president Perez. Dette bidro sterkt til at Thors gamle venn måtte gå av i 1993. Ja. Alle som snakker spansk er glad i å skravle. Dette er Maria Elvira Show. Det største spansktalende nyhetsshowet i USA. Nå er det en ny generasjon Halvorsen som står på barrikadene. Thor Junior er her som ekspert på FARC-gerilla og Hugo Chavez. Pappa er stolt. Super. Han er veldig flink også i skolen. Universitetet. Han var nummer 1 i alt. He obtained 1, 2, 3. I think 4 degrees in 5 years. That's unbelievable. From a very difficult school. Hey! Godt gjort. Godt gjort. Godt gjort. Thank you. Thank you. Did you like how I included the bulle? Yes. In there, hey? Bulle. That's for my the Norwegians, you know. Chavez is a bulle. Yeah. Okay, I have to go. I'm sorry. Where are you going? I have to go to Miami Beach. I have a meeting. I was going to take you out to dinner. That's wonderful. Unfortunately, I can't do it. I have a meeting. Caracas i Venezuela. Byen der tvillingene slo seg opp som forretningsmenn, er i dag den farligste byen du kan besøke i verden. Her blir 40 mennesker drept hver dag. Noe som gjør for eksempel Irak til et langt tryggere sted å være. På et tidspunkt eide Thor Halvorsen mange bygninger i hele Venezuela. Denne bygningen bak oss her var hovedkontoret til Halvorsen og måtte selges når alt begynte å gå ut på bakke. I oktober 1993 blir pappa Thor Halvorsen kastet i det fryktede Katia-fengselet i Caracas.
med beskyldninger om at han står bak flere bilbomber. Beskyldningene blir fremsatt av Orlando Castro Yanes, en mektig finansmann som har forsøkt å ta over den største banken i Venezuela. Orlando Castro had still not been able to take the bank because I blocked him everywhere I could. You know, I would block him so he couldn't take over Norges Bank. Let's say that, right? Løsningen for Orlando Castro Yanes blir altså å få en korrupt dommer til å fengsle Thor på anklagene om bombene. Og det fungerte. And I had my arms in the back with handcuffs. And a young man comes down, and this guy beats the hell out of me. Okay? It was Orlando Castro's son. What are they? Yeah. No, that's all documented. And he's told me, he said, look, I remember him telling me, and you'll remember this for the rest of your life, because you'll never make it out of jail, he said to me. You're a dead man, he said. Okay, so this is actually the jail your father sat in, Katya. Well, this is where Katya used to be. Katya was such an embarrassment and it was such a shame on the country that the Pope asked the president to demolish it. So they decided never, no Katya, never again. Because it was so horrible. Because it was so horrible. Of course, now there are like 30 Katya. But they demolished Katya and they turned it into a public park. Du har nede et hull. En hull, det er en absolutt hull. Og ikke bare det, men alt som kom fra toppen, alt fra doen og sånt, alt kom gjennom og falt på meg på hodet mitt. Hele dagen. Og der ble jeg noen dager. Og da gikk jeg til et annet selv med litt bedre. På grunn av at nå begynte The International Press, ikke sant, å komme og hjelpe meg. Sønnen Thor er 17 år gammel når faren blir satt i fengsel. I asked my family, my brother, to send me my father's address book. So he sent me his address book, and I started going from A to Z, calling all of my father's friends. They're accusing my father of exploding a car bomb. And they, all of his friends started, this is outrageous, this is impossible. And so slowly, you know, the American Senate, the British Parliament, the House of Lords, the House of Commons, the Norwegian ambassador, the British ambassador, all of them started asking questions. And that's how we saved his life. That's how we stopped them from killing him. And so that was my first campaign. Thor Junior has started sin egen organisation, Human Rights Foundation. Derfor er han i Caracas akkurat nå, der han jobber med forholdene i fengslene. De er ikke bedre nå enn da faren ble fengslet. The top one? Yeah, that's where we used to live. Thor er en av de som har kjent på kroppen hvor viktig det er å kjempe for menneskerettigheter. 10 år etter at faren slapp ut av fengslet, opplever han på nytt at familien blir rammet. I 2004 så sitter Thor Halvorsen og ser på TV her i Caracas. Da er det folkeavstemning om de skal beholde Hugo Chávez som president. Hugo Chávez ligger an til å tape på alle meningsmålingene med klar margin. Men likevel vinner han valget med nesten 20%. And nobody believed it. Everyone was very, very surprised by this. And it was, it happened here. And so some people decided to come here. They decided, you know, let's march. Everyone was afraid because nobody knew what was happening. And among them was my mother, my murmur, my farfar, and they came here. And they were attacked by a group. The government sent a number of different kind of, you know, gangs to keep people off the street. Several men on motorcycles arrived. They got off their motorcycles, they pulled out their guns, and they began shooting into the crowd at my mother. And so I'm watching this on television, and my mother was standing there, and when the shooting started,
She went straight down and was all blood, and the woman next to my mother took a bullet that killed her. She bled to death. How was it to sit here in Caracas and watch your mother being shot on TV? It was like being in a movie. Suddenly you're sitting there thinking, this can't be happening. And you want to press rewind, or you want to yell, cut, cut, cut. It was all captured by a cameraman, and it was played live on television. And the men who did it are all identifiable. All of them have some connection to the government. Not one of them is in prison. Not one of them was ever put on trial for this. So it's injustice. It's welcome to Venezuela. Why do you think I have no interest in being a part of this mess? It's very sad. I will fight for the rights of people here or in Bolivia or in Ecuador, but I'm not interested in dying here. So how will you express your feelings now that you have returned to this place? It's very sad. It's very sad. Yeah. Moren til Thor ble truffet i benet og overlever skuddramma. Men sårene Hugo Chávez påfører Venezuelas befolkning blir stadig flere. Her er det fint. I dag er det en ny dag i Miami. Vi skal opp nå og hente Thor Halvorsen, så tar vi bilen her rett ned til Pérez. For Pérez, presidenten i Venezuela, som var nødt til å gå etter at Thor Halvorsen fant ut at han hadde et par lyser i bankkontor. Men allikevel så har de blitt kompiser her i Miami for det. De har klart faktisk å bli venner. Det kan jo bli utrolig spennende å se hvordan disse gamle gutta er, og hvordan de ser ut i ansiktet når de møtes nå. Dette blir som to kjemper, to giganter innenfor venezuelansk politikk som møtes i Miami under mitt pose. Hello, good morning. Hi, good morning. How are you? That's my tiger. Ja, det er tiger. Hey, tiger. Det et julekortet her fra paven. I was condecorated in Costa Rica by the government, and only three people received the award, the highest award in Costa Rica, which was the Pope, Ronald Reagan, and myself. Paven, Ronald Reagan, and I? Yeah. Det var i... Hva skjedde da? Nei, ingenting, but we received our awards and, you know, thanks for your help, mainly to Costa Rica and everything that had been done for Costa Rica. Mer overraskende er det å se bilder av vennene. Her for eksempel... Julio Iglesias. Ja. Julio Iglesias. Han og jeg er gode, veldig gode venner. Overalt er det bilder av gutta i Bee Gees. That's Mulder. Ja, det ser han. He's Karina, my daughter's godfather. Yes, han er. Ja. And they're still singing. Ja. Jeg husker en gang vi var på et sånn disco i London med Prince Charles. We were in Traps. Og da gikk vi ut og begynte å kjøre biler foran Buckingham Palace. You know, i biler, superbiler, ikke sant? Racing. Nei, kjørte dere billøp i London? Ja. We weren't that crazy. I mean, we were not to destroy the cars or anything. We were just racing. Ja. Du vet hvor vi skal kjøre nå, ja. Thor. Du må komme ta til høyre her. Så er det av gårde for å møte Carlos Andrés Pérez. Thors gamle venn og president, som Thor bidro til at ble avslørt for korrupsjon og avsatt for 15 år siden. Men nå er det visst kompiser igjen. Kan han si det en gang til? Hørte du hva han sa? Du har vært min venn hele mitt liv, sier han til meg nå. Nå kom det. Du hørte det? Ja. Etter et slag han fikk for noen år siden, er ekspresidenten ganske redusert. Men han ønsker at vi skal bringe en liten hilsen tilbake til Norge, og Thorvald Stoltenberg. Han sier at Stoltenberg er en super, super, supermann. Hvordan sier du på norsk? Supermann? Supermann, ja. Ja. Stoltenberg er liksom ikke en supermann. Jeg skal bringe alle hilsene hans tilbake til Stoltenberg, kan du se. Que él te asegura que él, al llegar a Noruega, va a ir a hablar con él para darle tus saludos. Ah, qué bueno. Sí.
Sånn er det kanskje det fungerer i internasjonal storpolitikk. Her sitter man og er venner. Den ene var president, men ble satt av fordi den andre fant noe snusk og ulovlig bankkontor. Og her sitter vi og skåler. Ja, sånn skal det vel være da. Bye bye. Ciao. Har du noe angret på at du fant de kontoene? Nei. Ikke det hele tatt. Ikke det hele tatt. Jeg gjorde, og gjorde mitt jobb. Om jeg finner noe som er ikke korrekt, da må jeg bevise det. Er du enig? Mm. Ja, ja, da er vi i Hollywood igjen. Halvorsens historie fortsetter i Hollywood. Hello, Meg! Hello! Vi skal nå finne ut hva han egentlig driver med her. What are you actually doing here? Well, I have an office here and I make films. Come on. All right, come on in. So, this is it. Wow, this looks very nice. How old is it? It's probably around, it's getting close to 100 years. Getting close to 100 years. Yes. And it has some amazing people who lived here before. You know, Bob Dylan lived here before. Also, you know, John F. Kennedy and Robert Kennedy. Yeah. They had a secret apartment here. And that was... That was right downstairs? Yeah, downstairs. So this is the place where Hoover? Yes. Så det som skjedde, det var det at Hoover hadde den leiligheten her, og John F. Kennedy og Marilyn Monroe lå og kneika i leiligheten under. Så nå er vi i leiligheten der hvor FBI drev å overvåke John F. Kennedy og kneike historien hans. Det er ganske bra, du. That's a pretty amazing story. Yeah. Gode historier er også det Thor Junior driver med når han ikke reiser rundt for å besøke fanger i fengslene. So this is my film company, MPI, Moving Picture Institute. Men det er ikke akkurat romantiske komedier Thor produserer. Hans brennende engasjement er like tydelig i filmene. And the goal of the Moving Picture Institute is to make films about freedom and to start debate, provoke people. Thor gir oss en smakebit fra den siste filmen han holder på med. 2081 handler om fremtiden hvor mennesker har fått varierende handicap i form av vekter og andre duppeditter for at alle skal være like. Det vil si, like dårlige. Ganske skummelige greier. Og det er bare 72 år til. Terningkast 5. But let me understand you right. You are doing that, but what has that to do with Venezuela? Well, my life is about transformation. It's about helping and helping people understand about human freedom. So part of that is, the best vehicle for that is film. You have a phone call. I do, I'm sorry, I should get the phone. Hello? Okay, so I'll see you at 1 o'clock at Toast. Okay, bye. This is very exciting. That's Britney Spears' tour manager. And he finally agreed, this is perfect timing. He said, we're gonna have lunch. So I'm gonna have lunch because I'm trying to have Britney agree to sing in Norway at the conference that we're putting together for the Human Rights Foundation. Dette er ganske utrolig. Samtidig som Thor jobber for menneskerettigheter i Mellom-Amerika og lager film om menneskerettigheter i fremtiden, arrangerer han en konferanse i Oslo. 19. mai skjer det altså. Kjente eksfanger med Nobels priser som Elie Wiesel og Jelena Bonner møtes til konferanse. Men han mangler en stor stjerne for å få mer oppmerksomhet fra pressen. Alex, this is Dan George. Hey, how's it going? I'm Alex. Good to meet you. How are you? Very good, thanks. I wanted to talk to you about this conference I'm hosting in Norway. The idea is to bring together the most important, most significant figures in the human rights movement in one place. This is like Woodstock for human rights. Yeah. We want to have kind of an entertainment component to it. We want to have a component where someone has an opportunity to sing to them. So I thought maybe, you know, this is something that this Britney Spears could consider. Do you think it would be nice for Britney to attend on this show? Well, in Oslo Spectrum? In May, we're going to be on the concert tour in the United States, so I don't think it's going to work out with her schedule. But would the plan around this project be nice for Britney to attend on, you think? Well, her philanthropic brand is specifically related to performing arts for children, so it's a little bit different from the human rights. You know, you're going to get the best deal and also the best impact from someone who really cares about this issue specifically.
specifically, and who can speak eloquently and intelligently on the topic of human rights. Right. Off the top of my head, I don't know who those people would be, but I'd be happy to look into it for you and see if we can come back to you with some options. That sounds astonishing. That sounds terrific. Okay. Thank you very much. Yeah, thank you. It was very nice seeing you. Good to meet you. It's you can now leave. It was very good. You must say hello to Britney. Okay. Nå skal vi opp på en TV-stasjon og sjekke ut hva de driver med der. Dette en TV-stasjon som heter No Go TV. No Good TV. No Good TV. Ja, nå vi her sånn inne i dette TV-studioet her. Her sitter Tor Halvorsen. Han skal nå prate med hun. What's your name again? Carrie Keegan. Uh-huh. Yes. Og de skal nå snakke om filmen til Tor. Han skal promotere filmen sin. Og dette her er No Good TV. Og det eneste de egentlig gjør er å drikke tequila og banne på TV. Okay, Tor, are you ready? Yes. Okay, vær så god. Yes. Well, absolutely. Sånn. Da var sendingen i gang, uten at jeg fikk det helt med meg. A shot of tequila, sir! A shot of tequila for the man! Han skravler egentlig nå om at han har tatt surfetimer, og derfor har vi litt sånn prat. What's happening? Exactly. Huh? Okay, so we're doing the shot. So we're doing the shot. So one, two, okay. Three, here we go. Cheers! Cheers, everybody! Cheers, everybody! Jeg har vært med på mye rar TV-underholdning før. Oh my god. Men jeg jo nordmann og vet hva som skjer når drinkene gratis. To him this is like drinking a little iced tea. It's like a loop. Fløte. To me that was like acid. Ja, vi på lufta. Oh yeah? Yeah. Are we on air now? You do a lot of acid? Are we on air? Yes, this is live. It's going right out there. Okay, we are here to talk about a film that's going to be huge. Hopefully, yes, indeed. It is called 2081. Yes, I, you know... What happened? Empty. So what's this? Happiness in a bottle. Vi live, yes, og vi driver og reklamerer for nye filmen til Tor Halvorsen. Yes, it is. Det helt suverent. Oh my god, we're drinking! Drinking again! I have hairs like that. That's there. On my bowl. Yeah. Nice. Bring your bush back. Bring your bush back. You see, this man is made for NGTV. He is. But you know what? Vi drikker jo mer tequila enn det vi egentlig prater om film, for å si det mer. I will get you front seats at one of the best concerts around. Do you like Britney Spears? It's not the show I want to see, though. Okay, what do you want to see? I want to see Elvis Presley. Can you make that happen for me? I can make that happen. Thank you. Glory, glory, hallelujah. For å være helt ærlig, husker jeg ikke helt hva Tor snakket om, eller om han fikk lov til å prate om filmen sin i det hele tatt. Men jeg vet at det en stund til jeg skal drikke tequila på TV. This is how we do human rights work, isn't it? Yes, in Hollywood. It's a dirty job, but somebody's got to do it. I've heard that before. Det var det. Folkens, siste folk i farta. Men hvis dere kjenner noen ute i verden som fortjener en plass i dette programmet, kontakt oss. Give me a call. All right. Ha det mye drit!